Yes, da er jeg kommet opp på Fossedalsengen IPA i dag. Det er 5. april, og klokka er øyeblikkelig 10. Jeg sitter frem på kanten på vest her nå, og så ser vi ned igjen i Fossedalsvatnet. Nå er det litt trekk her, så hvis det blir litt skraping, så må vi heller skru ned. Stikke hauet over kanten litt grann det her nå. Da ser vi altså Søndre og Nordre Kringla borte. Jeg vet ikke hvor mye jeg skal stå og zoome litt der, for da blir jeg uklassere når jeg zoomer på mye. Vi ser inn i store hesten. Så da ned igjen til Dalsfjorden, vi ser den nedom Fossedalsvatnet der. Det er vel litt Setnes vi ser der. Sånn bit av nysamrene. Det er vel motlys innen veien der, selvsagt. Nå ser vi borten i Heidelberget. Fløyen rett frem der. Nå kommer vi ikke mot Riveknolten. Litt i bildet. Ser den lang ut gjennom hele berget. Kjempeflott tur på Rivedal å gå ut der. Så kan du enten gå Skjøttedalsfjordsiden eller ned igjen her til denne siden. Og da ser vi ned til Nipebu. Langevatn og ut gjennom havet til Rivedal. Vi ser ut til Lammetun også, helt der ute. Dokka. Rett frem der og Moldure dukker opp nå. Nei, det er ikke Moldure. Dette der er Vardenova, rett frem. Nå står dalen. Nå ser vi ikke den i porten. Det er en Stordalsvatn, rett frem der. Og så da mot Kjærlia, ja. Markhengen i på øynene i Flore. Holdt på seg sånn som vanlig. Jeg kan jo bevege meg litt oppe. Da ser vi da eitren i på leiene. Og da mot Leknesvatnet igjen. Gjelsvikefjell og Høgefjellet der inne. Yes! Da har vi hatt en runde herifra. Det var kjempeflott tur opp. Nydelig å gå opp i forskjellige. Ja. Fast og fint. Og ryggen opp også var veldig fin og fast med snø på. Glimmerne å gå på skoene opp. Jeg er ikke mye å gå på ski på, jeg er ikke ski i hele tatt egentlig. Det er bare noen få meter ned under bakkene her, så er det snøfritt. Yes, ja, men da får de ha god helg alle sammen. Hei, hei, takk for meg.